Det stirres ned i mikroskoper og kodes på hver eneste datamaskin. VG2-elever ved Buskerud videregående skole fikk denne uken en inspirerende dag om klima, landbruk og fremtiden i gave fra Klimasmart Landbruk Viken og Inspiria Science Center. Dagen gjennomføres som en del av Interreg ØKS-prosjektet «Et steg mot et klimanøytralt landbruk». Dette er femte året man gjennomfører en klimadag i regi av Klimasmart Landbruk Viken og Inspiria Science Center, men det er det første året man er på roadtrip og beveger seg på utsiden av Østfolds grenser. Nå tar vi, hva skal jeg si, den suksessen vi har hatt med å ha en klimadag for naturbrukselevene i Østfold ut til Viken. Så det er Vam og Buskerud som nå får gleden av å få besøk av Inspiria og ha en annerledes dag med fokus på både mulighetene og truslene når det gjelder klimaendringene, og at elevene skal få en økt forståelse for situasjonen vi er i. Nei, det er veldig gøy. Også når vi har blitt Viken alle sammen, så er det klart at vi trenger å spre det som vi har fått til i Østfold til flere skoler. Og det virker som lærerne og elevene synes dette er veldig ålreit. Altså, vi har jo laget et opplegg som er annerledes enn det de får på skolen til vanlig. Mye praktiske øvelser blandet med litt teori, så vi utfordrer litt både på meninger og litt tung faglige greier innimellom. Men det tåler de. Med foredrag og praktiske arbeidsøkter er håpet at elevene skal ha fått ny og verdifull kunnskap om klimaendringer og utfordringer i landbruket. Vi adresserer klimaspørsmål fra litt forskjellige vinklinger som ikke nødvendigvis kanskje de har vært vant til å høre fra før. Og så prøver vi å legge inn litt praktiske øvelser. Vi har ting om jordmikroskopering, vi har om jordas evne til å absorbere vann, vi har noe programmering på noe klimaspill de må lage, så de må bygge ting selv og få noe til å skje. De må altså delta. Og vi gjør jo det helt fra vi har interaktivitet helt i innledningen til vi er på slutten av dagen. Og så er det noen konkurranser eller premier i løpet av dagen, så ganske innholdsrik dag. Det er ingen tvil om at klimadagene er en suksess. De startet i Østfold og har nå spredt seg til Viken. Prosjektleder Charlotte Forsberg tror derimot at dette er noe man kunne, og kanskje også burde, gjennomføre på nasjonalt nivå. Ja, absolutt. Slike klimadager hadde vært interessant på alle naturbruksskolene, og for så vidt kanskje en bevisstgjøring av alle videregående skoler på tematikken rundt landbruk, matforsyning, selvforsyning. Det å produsere mat til en økende befolkning, gitt klimaendringer, og at landbruket også skal gjøre sine grep når det gjelder å minske sin klimafotavtrykk. Jeg synes at dette har vist seg nå etter fem år å være en såpass suksess, og det funker, og responsen fra både lærere og elever er så entydig at dette supplerer det som skolene selv har på tematikken. Så dette burde jo vært utvidet og levert flere steder, helt åpenbart.